Why do you do such a thing? AKA the Friginator. I'm not just a bit. Motherfucker. Det er banneord som beskriver deg best. Ansiktet ditt ser ut som det er blitt tygd av en motherfucking sess. Men jeg vil ikke banne i denne rappen, for da blir mamma min skuffa. Er ikke sikkert jeg får middag i kveld, og da blir jeg ganske uvel. Fuck, jeg sover så vondt i magen. Kanskje jeg står opp og tar en tur i hagen. Se litt opp på stjernene. Kanskje får det meg til å føle meg bedre. Men for jeg er så trøtt. Dessuten er mammaen din skikkelig feit. Unnskyld jeg sa det var skikkelig tøyt. Var ikke meningen å si det sånn. Mora di er snill fra topp til bånd. Jeg husker godt den gangen jeg fikk en lollipop. Ja, ansiktet mitt det ble så blitt. For lollipop er det beste jeg vet. Hvertfall når dagen er skikkelig heit. Da er det godt med forfriskende is med fruktsmak og sjokolade. Etter det så skulle vi bade i bassenget ditt. Det er bedre enn mitt. Det er nedgrav og mitt er oppblåsbart. Bassenget mitt er ganske svart. En gang gikk det hull på det, for fordi en fyr fra re sparka det. Vi måtte lappe med en liten plastikkappe. Det funka fett, det var sjukt lett. Helt til det gikk et nytt hull. Da kassa vi det, vi kjøpte et nytt. Det funka også veldig bra. Helt til det ble vokst ifra. Det blei for smått. Det var ikke noe rått. Jeg blei veldig lei meg.